jeg fikk nå et voldsomt kink I ryggen forrige torsdag da. Bare trødde helt feil I trappa. Og det var dumt da, for dagen etterpå så hadde han tenkt seg ut lammene Leif Per på sjøen da, for å sette krabbetegnet. Men det gikk ikke, for han, doktor Vik sa til den PLF at han måtte holde seg helt I ro, I alle fall en 3-4 dager. Men krabbe skulle han ha, vet du. Åh, det så godt med krabbe. Så han, Leif Per og jeg for ut med båten for å sette tegnet. Mens han PLF lå hjemme på sofaen og pleia ryggen sin og så på parabol. Kanskje vi bare setter tegnene her da, Leif Per? Her? Ja, rett her. Psst. Hva det da? Ja, det noe 150 meter djupt her. Hvor du vet det da? Altså, jeg har jo kjært litt båt opp gjennom året da. Herligt, alt du vet, Leif Per. Se der borte hvor fint det det med stranda der. Nei. Herlighet hvor fint. Jeg kunne tenkt meg at hytte der, jeg. Hytte? Ja, se hvor fint det da. Helt stille og fredelig. Gjør du? Nei, vi setter deg bort med vattøya, tenkje jeg. Ja. Du, tok du med deg disse bøyene du så låg ned I kjelleren? Ja, her plassøkken rett her. Her her. Bak her. Ja. Vi skal bare ta det fram. Ja. Ja. Der borte. Ja. Der samles krabbelur og alle kompisene fra Taremareby, vet du. Nei, jeg vet ikke, Leif Per. Magefølelsen min sier noe helt annet. Magefølelse? Ja, du skal lytte til magefølelsen. Ja, ja. Nei, vi prøver litt her borte, og så litt der. Ja. Ja, helt greit. Som et kompromiss. You can't miss with a kompromiss. For, ja, det som var da, at jeg fant ikke disse der bøyene nede I kjelleren da, som jeg skulle ha på tegnene. Så der som ligger og flyter på vattnet med merker med navnet våre på da. Så jeg fant ikke det, så da bare gikk jeg opp på kjøkkenet og tok med meg en plastsekk og fylde opp I med diverse tupperverboller da. Sånne som jeg sånn låg på. For, ja, det noe helt tette. Det vet nå jeg alt om. Så vi tok rett og slett bare og brukte tupperware til sånne bøyer da. Men så var det flere til å fiske kompisene og spille fra, så hadde sett det og mobberne og noe voldsomt. Og spredde visst rykte på båtradioen og alle fiskerne visste om det da. Så tupperware krabbe, sa de. Sånn PLF mente at dette der var nok et eksempel på at kvinnfolk ikke har noe på sjøen å gjøre. Mannfolk skal alltid bry seg om sånne bagateller om hvordan ting ser ut og sånn, men det herlighet, dette viser noe bare hvor utrolig anvendig tupperware kan brukes til alt absolutt alt det tåler både vind og vær